Straffekonkseieren i forrige runde hjemme på Brann stadion mot Sogndal, eller hva sier du, Raymond? Det er klart det er en fordel å ha vært i situasjonen her nå nylig, så kanskje en liten fordel til Brann, men Viking har hjemmebane og en god keeper i Arstein, så her blir det spennende. Vi hadde ekstraomganger i Fredrikstad, og nå får vi det ultimate når det gjelder cup og spenning. Denne gjengen her skal ut og prøve å sikre semifinaleplass for Viking. Vær så god, Christian og Halvard. Ja, det er noe av det mest fascinerende ved fotballen. Etter 120 lange minutter på en våt og tung gressmatte i Stavanger, så skal vi ha avgjørelsen. Fem spillere skal fram i utgangspunktet fra hvert av lagene. En person kommer til å bli syndebukk i løpet av de neste par minuttene. Hvem det blir, får du vite her på NRK 1. Hvordan står det til med spillerne og trenerne nede på indre bane, Andreas? Det er en meget intens stemning her nede på indre bane, Kristian. Nå hører du, nå stiger jubelbrupet fra litt sånn forventningsfull summing. Åge Hareide, hvis han hadde hatt skritteller de siste 30 minuttene, så tror jeg den hadde sprengt, for han hadde vandret hvileløst rundt her og er meget på huggen, for å si det mildt. Ja, Valom Berisha, han har løpt mye i dag, men Åge Hareide har vel også brent en del kalorier i løpet av denne søndagskvelden. Han maner spillerne sine til å stå tett sammen for å få den lagfølelsen og den tryggheten som han mener det unge mannskapet sitt trenger i en sånn dramatikk som dette her. Og så skal straffene tas foran Viking-supporterne, ser det ut til. Det er der assistentdommerne løper ned i hvert fall. Gir det en liten fordel for hjemmelaget, Halvard? Det tror jeg er usikkert. Det kommer an på den mentale tilstanden til spilleren som tar straffesparket. Hvor fokusert klarer han å være? Da, hvis tankene er på rett sted, så hører han ikke hva som skjer på tribunene. Og Ingrid Sigurdsson er første mann som skal i aksjon mot Lesijevski. Island mot Polen. Viking mot Brann. Det er klart for den første straffesparkkonkurransen. Ute på midten står alle spillerne og følger med. De holder rundt hverandre ute på benkene. Her kommer dagens første straffespark. Indridi Sigurdsson. Ja, den er veldig sikker. Lurer Lesijevski i det ene hjørnet, og legger den kaldt og rolig i det andre, og det er en voldsom entusiasme i publikum og i spillerne. Også på reservebenken, se hvor smart Sigurdsson gjør dette her. Og så er det unge Fredrik Haugen, 19 år gammel, som gjorde mål tidligere. Hør pipekonserten han får mot seg. Åh, det er godt gjort, det er kaldt. Like kald som Sigurdsson, med langt mindre erfaring. For en type Fredrik Haugen er. Iskald. Og legger den i samme nettmaske som Sigurdsson gjorde omtrent. Nok en ung gutt da, Barisha, som har løpt mest av alle i dag. Har han fortsatt saft i beina. Og nerver i hodet. Skal vi se, Barisha mot Lesijevski. Og så er Lesijevski med og holder den nesten i fast grep. Det er trist for Valon Berisha, som har levert en stor forestilling, men så ubønnhørlig er fotballen, og keeperen har alltid mulighet til å bli helt. Og det er en dårlig straffe, rett og slett. Den er nærme keeper, og i høyde hvor det er mest enkelt for keeperen å redde. Og så er det Kim Aarjo som gjorde mål på den siste straffa mot Sogndal i fjerde runde. Tar kort fart. Det er iskaldt og nydelig. Den sitter helt klistret opp i hjørnet. Det er ikke en keeper i verden som tar den straffen. Og nå er det Vidar Nisha som går mot ballen og kjenner presset fra 8000 hjemmesupportere i ryggen. Kom inn som innbytter. Og nå er det her en utrolig viktig straffe, skal Lesijevski redde i en lang fart fra Nisha. Han har jo like langt frem til ballen som han har fra ballen og frem til mål.
Og så går Lesjevski og redder igjen. Den like dårlig som Berishas. Syker ut Nisha. Den jo knapt nok til side for midten av målet. Nervene spiller et puss for Viking akkurat nå. Skal de skuffe på hjemmebane. Første straffesparkkonkurransen mellom disse to lagene. Og der Litauen veldig, veldig glad. Ja, Lebuka setter den knallhardt, og Jarstein leser ikke hvor ballen kommer. Føler at han har sendt nå Brann til semifinale. Nå kan det avgjøres. Ja, hvis Bertelsen misser på den her, så Brann videre. Må nødt til å score, Trond Erik Bertelsen. Hele Stavangers håp nå på Bertelsens skuldre. Alessievski på den, og Brann i semifinale i Norges mesterskap i fotball. Og helten, han fra Polen, Peter Lesiewski, Piotr til fornavn. Brann vinner straffesparkkonkurransen. Vikingspillerne klarte ikke å overliste polakken på 194 centimeter. Jeg tror det var polakken og mangel på rutine som felte Viking. De har et veldig ungt lag, ikke vant til dette trøkket her, og når det endelig skulle avgjøreses, så var det Lesiewski og nervene som spilte Viking et puss. Spillere og glade Brann-supportere. De skal snart få alle sine helter mot seg. De har vært med på å lage en veldig god ramme rundt denne kampen i dag. Begge lag-supportere, men det bergenserne som begynner å lukte noe som heter Ullevål stadion og cupfinale. Og Åge Hareide har tatt turen innom flere av sine unge spillere og sagt at dette vokser du på. Berisha var nær ved å ta til tårene, så det ut til. Men Lesiewski og Brann kan feire plass i semifinalen. Ja, laget til Hareide har gjort en meget bra kamp. Har vært nærmest seier nå, men klarte ikke helt å avgjøre det på 120 minutter. Da. Og når det virkelig skulle avgjøres, så var Brann sterkest. I fjor så røk de ut borte mot tredjedivisjonslaget Fyllingen i andre runde. I år så blir det minst semifinale for Brann og Bergen. To gull sist gang i 2004. Har seks cupgull. Da slo de Lyn 4-1 i finalen på Ullevål stadion. Da var Bengt Setnes en av målskårerne. Han spilte ikke for Viking i dag. Det kan ha vært med på å koste Viking seieren. Vi skal høre hva de sier nede hos deg, Andreas, etter dette straffedrama. Ja, da står jeg først med en kar her som nok veldig skuffet. Dere kjører på og trøkker på ekstraomgangen og så taper dere på straffekonkurranse. Hvordan føles det? Nei, fotball ofte sånn av og til. Altså, hvis ikke vi klarer å avgjøre kampen på de sjansene vi har både til ordinær tid og ekstraomgangen, så går det ofte den veien her også. Og sånn er det. Det på en måte så har Brann alle fordelene å gå inn i en straffekonk, fordi at du har liksom lugget og har stått imot ganske lenge, og så får de et heldig 1-1 utligning når vi kan kontrollere inn. Så det var ikke dagen der vi lykte, så vi er et ungt lag, og vi må lære av det, og så får vi heller komme igjen neste år. Du pratet med dommer Helgerud på vei ut her, det var for så vidt smil, men du pratet litt med den underveis også. Hva snakket dere om? Nei, jeg ser ikke. Vi er nesten aldri helt inne med dommer gjennom 90 minutter, vet du. Også jæklig god å dømme selv. Men du, Åge, når du står der og følger med på straffen, og det noen av de straffene som vel ikke veldig imponerende, hvordan er det å stå og se på? Nei, altså, det ikke imponerende, men det keeper det Brann god på straffe. Takk skal du ha, Åge. Da skal vi få inn Terje Skarsfjord. Noen kilo lettere, kanskje, på grunn av lettelse. Hvordan er det å vinne dette her, denne kraftanstrengelsen her, Rune Skarsfjord? Nei, det fantastisk morsomt. Det ble jo cupoppgjør sånn som alle ønsker det. Og vi har sprunget 10 meter, så er det litt anpust. Det går bra. Vi fikk det litt inn i våre spill. Vi fikk de kontringer vi skulle, og
rotet bort litt dødballer som vi kunne avgjort det på, men taktisk fantastisk av guttene, så det er bare å gi dem full honnør. Men føler du at dere er litt heldige der, for Viking trøkker bra på ekstraomgangene? Ja, det er klart de gjør det. De har mye unge gutter som er fantastisk både gode og løpsterke, og det er litt av det kampbildet vi selvfølgelig legger opp til her. Vi har blitt overkjørt her med et par ganger før. Så må du si noe om keeperen din, Lesevski? Som jeg sa til han, han slapp inn en, så han har litt å jobbe med. Det er bra, Rune. Takk skal du ha. Vi skal få inn keeperhelten. Han kommer her nå. Vi får med oss det, selvsagt. Han ble den store helten. You were the big hero today. Do you feel that yourself? No. This is my job. This is my job. Brand pay for me. I have to sometimes help for the team. Just it. But you are happy with your... with their saves. Of course I'm happy. I am all the time happy if we win. This is the victory is the most important. Now we have to focus on the Sabah game and semi-final. And you can see your saves here. Yes, it's good. How is the pressure here? Lots of the crowd is whistling against you. I like if it's a lot of people against me. That's why I wanted to play on the dead side, where is Vikings behind the goal was Viking supporters. This is motivation for me. Now we are in the semi-final. Who do you want to meet? Our goal is win. Our goal is win a cup. That's why we play. That's why we train. A lot of people didn't believe it in before the season that we can be so high. But we did. Okay, congratulations with your job today. Det sa en meget selvsikker Pjotr Lesievski der. Sendingen presenteres av Sparebanken Vest.